Heisann og hoppsann, Mikael her, og ja, velkommen til livespilling lørdag, og i dag har vi Sims City. Det er et jævlig nytt spill, eller jævlig, det er veldig nytt spill, det, ja, det er mange som har spilt det, mye youtuberer som har streamet det, og ja, jeg streamer det selv. Sjekk ut den, den er på kanalen min, det er bare å søke Sims City Stream, så finner du den, men ja. I dag så er det en liten livespilling dag på en helt ny by jeg skal starte her. Og ja, vi skal spille litt regn og så, ja. Får vi sjekke hvordan det går, jeg skal ikke spille alt for lenge, det blir ikke bra. For da blir det ganske kjedelig etter hvert, men det første vi skal gjøre det er å sjekke om vi har mye vann og sånn her, hvor ting er. Så vi har ganske mye vann her og sånn. Det er vinduet mitt foran. Hva er det, kloaken? Nei, det skal ikke, det er strøm og sånn. Nei, vi skal på kulle og sånn. Her er jeg nubde. Så ikke kart over stråling. Er det noe stråling her da? Nå skitter den ut. Det er bare vinden går den veien. Ok, da må vi bygge fabrikken nedi her. Så bakkeforurensing er ikke noe inna. Skal vi se, hvor er sånn olje? Her er kullkart. Ok, vi må ha noe fabrikker oppi her, og ser jeg. Jeg tror vi må basse spørst da. Oi, oi, det var litt forskjellig her nå. Ja, ja. Men vi får basere oss på å ha... Så, hvorfor er den der? Men... Vi får basse oss på å ha folkene oppi her. Så må vi ha noe... Det slår iPhone min seg på. Så må vi ha noe gruver som borti her. Var noe nedi... Nedi her da. Skitt han ut, men... For det der er kull, malm, olje var nedi der. Ja... Ja, men det får vi se til senere. Nå har vi allerede brutt noen par minutter bare. Så vi skal bygge noe hus oppi her først. Vi skal ordne en vei. Ganske god vei faktisk. Jeg skal beskrive det kullkartet her. Sånn cirka. Nei, vi... Jo. Skal vi bygge det, eller skal vi ta inn her? De er jo like... Den er brev for meg. Ok, vi tar den her. Også, det er like dyrt. Også bare går vi helt opp her. Sånn, da kan vi begynne med litt mindre veier. Hvor er det? Vi skal se her. Jeg skal ha... Ja, vi bygger sånn, og så skal vi bare få inn... What? Koble... Til byen. Koble veien til motoren. Den er jo koblet til. What the fuck are you talking about, bro? Ok, jeg skal skjønne ut å bare blåse den veien her. Og den der. Sånn, skal vi se. Inge, what? What? Nå bruker jeg penger. Skal vi se, vi skal prøve å bygge litt innover da. Sånn. Ingen kommer seg hit. Hva har jeg gjort gære nå, da? I don't know what I've done wrong. Jeg har brukt det. Vi ser sånn da. Det er jo faen meg koblet til denne riden.
Veier. Nå? No. Oh my god, herpa derp. Der! Jeg hadde glemt å sette på start. Så flink jeg er. Og så skal vi bare sånn, og så skal vi ha ned hit. Sånn der. Og nå bør det komme hit, og så skal vi se. Der. Der. Nei, jeg skal ikke ta sånn. Jeg skal herifra. Så vi får bygge litt. What the fuck? Skal vi snurre alle sammen? Der da. Skal vi bare ha litt mer jobb sånn der. Sånn, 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 sånn. Faen, jeg er så smart. Skal vi bulldose den der? Bulldose den der! Jo, folk kommer seg hit. Bare at vi må ha litt vann, synes jeg, vi må få på kart. Strøm, jeg skal ha et vann. Først. Skal vi sette her. Sånn, og så skal vi bygge en vei bortover her. Hva faen? Hva faen? Vi bygger en vei borti her. Sånn. Så er jeg ikke rå, nei. Kom igjen. I need some money. I need some money. Men alle er fær. For de har ikke strøm. Faen, tenkte jeg på det først da. Ok, jeg er tilbake når jeg har nok peng til å få strøm. Sånn, folkens. Da har vi råd til et vindkraftverk. Og ja, det ser ut som det her blir et veldig bra, en veldig bra plass å sette inn på. Får du 10 km i timen. Ja. Sett den der. Skal det være, nå skal det være strømme. Stengt vi ansetter. Ja, det går bra. Men vi skal vel begynne snart å få det til. Og så skal vi ha et sånn her kloakkerer, for det må vi ha. Men jeg skulle ha det. Oi, det glemte jeg. Ja, ja. Men ja, skal vi se. Men jeg må ha et sånn ting som kommer først. Nå kan se vannet borte der, egentlig. Ja, ja. Hvis vi bygger vei litt lenger ut, så skal vi ta en sånn billig vei, da. Sånn, og så skal vi ha, mangler vi bare en time igjen, så har vi et sånt ut her. Sorry for det der, men det var bare så godt. Skal vi se, hva har dere gjort da, hittil i helga? Eller det er ikke helg for meg da, men bare jord og setting, liksom. Sånn. Da skal kloaken strøm nedover her. Skal vi se, strømmen, den fungerer. Vannet, det fungerer. Sånn, da skal vi bare spare opp til et sånn et hus. Et forsamlingshus. Vi sparer opp til det, det trenger jeg ikke. Men hvis vi setter borti her en plass, da. Der. Nå skal folk bli happy, vet du. Ta dere grader. Men gratulerer jo før det. Ok, greit. Bamberg, vi skal endre navnet til
Nevøbyen. Jo, nei faen. Nevøbyen. Gi et navn. What do you want? Ordfører, ja, der vi skal få et politistasjon. Det skal vi vel få til. Og jeg fikk 5000. Ja, det er jo bare bra da. Hva neste skal bli da? I don't know. Kanskje en sånn en. 20.000. Er det så mye? Inner er land. Nei, det er ikke der. Her er det. Landverdien, den skal vi se. Skal vi få opp en liten... Skal vi se, hva er det for noe? Øker høy eiendomsverdi. 400 kroner, 400 kroner, 4000. Sorry at det er plass til noen. Øker middels, ja, det er for å gå. Men du kan sette en her. Skal vi se. Vi setter opp taksen til 10. Det som passer bra, synes jeg. Det neste vi skal er... Sett ut en skole, tror jeg egentlig. Nei, en politistasjon. Eller en brannstasjon. Hva er det billigste da? 20.030. Ok, vi tar en brannstasjon først. Søppelhåndtering da. Forsamlingshus, det er fornøyd i rådhuset. Det er fart med for å flytte i eneste region. Ok, det der må vi spare til senere. Men vi skal ha... Hva er det for noe? Ikke negativ, hva faen. Nei, det får vi gå. Ja, det fungerer som det skal. Ja. Det gjør det. Hva er det for noe? Atomkraftverk. Oi, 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 det skal ikke ha, nei. Ikke enda, i hvert fall. Det blir litt risky. Og kasino og sånn, det blir litt dyrt enda, sånn tror jeg. Skal vi se, skole. Vi må få tak i en skole snart. Vi tar en skole første. Det første vi skal gjøre er skole, og det skal vi få råd til snart her nå. Imens så kan jeg si litt om... I don't know. Hva skal jeg si om da? Det kan gjøre at det er litt sent nå, men... litt sånn litt... litt senere, fordi jeg spiller inn her dagen etter, egentlig. Så jeg spiller inn her på en onsdag, fordi da har jeg fri, så da kan jeg gjøre masse videoer. Så jeg har gjort noen par videoer i dag, men... Den her kommer ut på lørdag, men... For da schedule opp den. Uploader jeg den. Men jeg skal si litt om... Champions League. Det ble spilt, og Barcelona. Spilt mot AC Milan. Og de... Ja, de rett og slett knuste dem, egentlig. Altså, Barcelona knuste Milan. De knuste 4-0. Milan ledde 2-0 etter første kampen. Men, jeg trodde det var noe som kom inn. Nå må jeg bare vinne. Jo, vi har råd faktisk her nå. Så vi setter ut en skole rundt her da, kanskje, at med forsamlingshuset. Sånn. Da fikk vi en skole, det har vært masse folk happy, vet du. Men Messi og... Barcelona knust Milan rett og slett ned i støvlene, det var 4-0. Jeg så ikke kampen. Men sånn er, jeg hadde håpet egentlig at Milan kom til å slå dem. Men det ble det noe ikke. Og så hadde vi Schalke mot Galatasaray. Det var Galatasaray som kom seg videre etter en 3-2-seier i går for meg, men på tirsdagen til dere da. Og ja, det var en ganske bra kamp. Tror jeg. Jeg tror det jeg har hørt det, men ja. Jeg så den ikke heller. Ja. Vi må kanskje ha noen bussplasser til skolen. Så de kommer seg på skolen, folk. Ja, vi kan jo sette den der også. Synes jeg, hva er neste på listen? Vi setter ut en park til, kanskje. Inn her, da. Sånn her. Høy eiendomsverdi. Vi skal sette ut den her.
bortpå, så vi får litt høy eiendomsverdi her. Det blir folk happy over, vet du. Men, skjer det en båt sammen? Boat, a boat. Jeg skal skru av den dritten her. En boat. Dæven, du får jo fort. Får jo fort å være så liten. Nei, sånn cruise-skip-greier. Synes jeg. Besøk per dag 4 stykker. Yeah, fuck yeah. Men vi skal snart egentlig runde av, fordi jeg skal bare høre på den her. Vi har ikke jobber, jeg vel. Hvorfor med en superby, men jeg trenger ikke å jobbe? Ja, jeg gjør det. Da feier vi bort på her. Og så går vi her. Og så gjør vi... Starter vi her. Og så gjør vi der. Og... Det er kanskje ikke så det smarteste liksom å gjøre det at med der, men... jeg gjorde det nå. Skal vi se, vi skal nå veie her. Sånn billig veie tar vi. Ikke nok symboler. Ok. Men vi skal bare sette ut noe veijobber. Arbeidsledighetskris. Hæ? Ok, det er flere jobber enn der. Det er flere arbeidere enn der jobber, ok. Sist gang så var jeg motsatt at da hadde jeg for mye folk. Sånn. Så vi setter ut noen flere jobber her inne. Der. Vi kan vel sette ut en... Nei, det kan jeg ikke ha flert penger til. En underskrift for å bygge kullgruve er startet. Hvor var kullen henne? Jeg må følge med her nå. Malm. Kull. Her er kull. Ok, da må vi ha det. Men hvor er kullgruve? Ok, det er bare her det. Gruvedrift. Kullgruve. Hvem ja? 22.000! What the fuck? Men, ja, jeg tror faktisk denne episoden her har vært, vært lenge nok nå. Av livespillen lørdag, skal vi ta så veldig mye lenger. Men si fra hvis dere vil se mer Sims, eller om vi, kanskje dere vil ha en serie på. Sånn, ja, det er helt opp dere selv. Men, det... Hva er det? Ok, det er stå, vises bare ikke. Men, ja, bare legge noen kommentarer, så blir jeg glad. Har ikke du likt videoen, så gjerne trykk liker, og... Ja, kommenter noe. Om du vil ha en ny, om du vil ha en serie på RM, det, ja, det er opp til dere. Jeg trenger ikke. Det, jeg har nok serier, tror jeg, allerede, så det er ikke... Jeg tror jo egentlig ikke jeg skal prøve å begynne på det, for jeg har en serie jeg skal begynne opp, og jeg har, ja, det, vi får se. Men, fikk jeg en Snapchat. Har du, vil du se en Snapchat? Mika96 heter jeg på Snapchat, bare å se en. Men, da skal vi snakkes i neste video. Mika96, over og ut.